President, for tusenvis av år siden, da mennesker levde ute i naturen med farlige dyr, så hadde de menneskene som levde i flokk størst sjanse for å overleve. Det er derfor det ligger i vår natur at vi har et ønske om å ha folk rundt oss. Så trenger vi heldigvis ikke hverandre på samme måte for å overleve i 2022, men vi har de samme behovene som forfedrene våre hadde. Og ensomhet, det kan ramme oss i alle faser av livet. Noe av det første vi er opptatt av på barna våres vegne, når de er store nok til å gå i barnehage eller på skole, det er at de har venner, at de har noen å være sammen med. Men det er følelsen av å være ensom som er skadelig, og selv om man er sammen med andre, kan man føle seg ensom. Ungdataundersøkelsen fra 2021 viser at 11% av unge oppgir at de ikke har, eller ikke tror de har, noen gode venner som de kan betro seg til. Når barna er små, har voksne rundt dem et stort ansvar for å passe på at de har noen, at de blir inkludert og at de blir en del av store og små fellesskap. Men etter hvert som de blir eldre, så blir også ansvaret i større og større grad deres eget. Noen hopper rett fra fellesskap til fellesskap og føler sjelden på at de er ensomme. Ungdomsskole, videregående, læretid i en bedrift med kollegaer, jobb. Vi vet at ensomhet i større grad rammer de som faller utenfor de arenaene, enten det er skole eller arbeidsliv. Og så har vi snakket mye om pandemien etter hvert, og det har blitt nevnt før, men for mange som satt i store hus med hjemmekontor og plutselig fikk en enklere hverdagskabal til å gå opp, så var kanskje ikke nye restriksjoner så ille. Men tanken på å sitte som nyutflyttet 19-åring i en ny by, på et nytt studie, ha noen kvadratmeter til rådighet og ikke kjenne noen, og heller ikke ha noen sosiale arenaer til å møte noen på, eller å være ny i et nytt land, selvfølgelig har det ført til mer ensomhet, selv om ensomhet også var et problem før pandemien og kommer til å være det etterpå. Men så er ensomhet og utenforskap også en litt sånn rar greie, for under pandemien så var det noen som syntes det var deilig at alt var stengt ned, for da følte de seg ikke alene om å ikke bli invitert med på ting. De var like ensomme, men mindre utenfor, fordi de var ensomme samtidig som andre var det. Men sånn skal det jo ikke være. Det løser jo ingenting at flere er ensomme og ikke føler at de tilhører fellesskapet. President, ensomhet er ikke bra, ikke blant eldre i befolkningen, og ikke blant ungdom og unge voksne på vei inn i et liv der de ikke føler seg som en del av noe fellesskap. Det er bra at det blir flertall for en handlingsplan, for økt forskning og et bedre samarbeid mellom frivillige, næringsliv og arbeidslivet for å forhindre ensomhet. Takk.